Vær skeptisk til ukjente nettbutikker. Særlig dem med lave priser på ellers dyre merkevarer. Viser det seg at nettbutikken er falsk, får du i beste fall en dårlig kopi i posten. I verste fall blir kortinformasjonen din stjålet og misbrukt. Undersøk om andre har erfaringer med butikken før du handler, eller velg en nettbutikk du kjenner fra før. Kanskje er prisene litt høyere, men risikoen er mye lavere. Tenk, tenk, klikk.